NRK P13. Dette er Radioresepsjonen. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjon NRK P13. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage. Hey, oh, hey, hey, ho, ho, hey, ho, ho, hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Vi søren altså, så koselig det er her på The Mouse and the Donkey, lokal puppen nede i gaten der hvor du bor. Jeg hørte ikke vitsen, jeg lo likevel. Ja, ja, Bjørte, velkommen. Tusen takk. Og du og Tore, velkommen. Hva har du gjort i dag, Bjørte? I dag har jeg neseblod, øreblod og rumpeblod. Hello, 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 hello. Vargtass, jervtass, revtass. Stein, hva har du i glasset? Jeg har Bloody Mary, Bloody Annette og Bloody Fatima. Bra, med smart person. Ja, jeg burde hatt en mann der også. Ja, det burde det, men da blir det skjevt uansett. Det er det som er problemet når man skal kvotere kjønn eller rase inn når det er trior. Det må være overvekt av den ene. Ja. Det er sant det. Men veldig gøy med de drinkene, synes jeg. Alt er gøy, ja, veldig gøy. Jeg synes de drinkene vi har tatt seg opp de siste to årene med radioresepsjonen, ja, i starten så var det ganske dårlig. Ja, det var bare hestepiss, hestesæd, hestesæd. Ja, ja. Da var det veldig ofte en type sprit, og så to ekle ting. Ja. Mens nå har det blitt mer sprit. Bjørte, du hadde noe helt alkoholfritt. Ja, alkoholfritt i dag. Ja, Ja, nei, det er morsomme greier altså. Det er virkelig noe man burde tilstrebe. Altså hvis man har små vennegjenger som møtes på fredager over en pils, jobbpils for eksempel, ja, så kan man liksom tulle med hva slags drink er det du skal ha i dag. Jo, jeg skal ha da Bloody Mary, Bloody Annette eller Bloody Fatima. Se om dere klarer å være morsommere enn oss, som jo er profesjonelle underholdningskonsulenter, som jobber faktisk i NRK, altså virkelig i topp i bransjen. Det som er interessant det som er interessant med det å være profesjonell, altså underholder, sånn som vi forsøksvis driver med, er at altså, det finnes dødsmange folk som er mye morsommere enn oss, men de jobber med noe annet. De gjør det. De er ofte sånn, de jobber i politi eller de sitter i en bomstasjon eller på 7-Eleven. Det er de morsomste er ikke her. Jeg har altså en kompis, Rune, vet du. Hei, Rune! Han er altså veldig morsom, kunne like godt drevet med dette som å drive med kamera og sånt som han gjør nå. Han holder på med kamera og sånt? Han holder på med kamera og sånt, ja, filmer da. Men da tenker han kanskje jeg egentlig skulle vært profesjonell underholder, men så er det det å tørre å forlate det skrittet. Han har jo ikke baller til det, Rune. I hvert fall nå som er litt sånn opp i året, skal plutselig legge fra seg sitt, altså det han kan, sin profesjon, og så begynne å jobbe som humorist, har jeg hørt. Det er vanskelig, men det er krevende rent mentalt. Det er helt utrolig at du har klart deg det så lenge i denne bransjen, Bjørt. Ja, det er spesielt. Men jeg er jo dopet ned da. Derfor jeg har klart meg så bra mentalt. Du har ikke alltid vært det, eller? Nei, ikke alltid. Eller har du det? Stort sett alltid. Har du alltid vært dopet mens vi har kjent hverandre? Ja. Wow! Du har jo alltid ruset deg. Det har du jo alltid gjort. Men har medikamenter som gjør meg at jeg står på beina. Du slipper den rusen da. Slipper du å drikke for eksempel før sending og sånne ting som du kanskje har gjort? Ja, det vil jeg gjort ellers. Det vil jeg gjort ellers, helt klart. Velkommen til radioresepsjonen, mine damer og herrer og transpersoner over det ganske land, altså den skandinaviske halvøy, for det er sikkert mange som hører på er her der. Altså hvis du ikke har DAB-dekning, så fuck you. For det hører ikke meg uansett, men jeg ble veldig skuffet. Jeg var en tur til Trysil her forrige uke. Wow! Og da var det ikke dekning, så jeg var veldig skuffet over DAB plussen etter. Jeg ble sint av å høre sånne historier. Jeg ble ikke sint. Ja, at det ikke skal være DAB-dekning der. Ellers så var det bare noe gærent med innstillingene på DAB-radioen min, det vet jeg ikke. Det kan hende, ja. Hvis jeg er sint på DAB-radio-teknologien i bilen min. Men det skal ikke folk, det trengte man jo ikke å fingre med da man hadde FM-radio. Nei, så det. Hvorfor skal man fingre med det nå? Hvorfor er det ikke, altså hvis det er sånn at du kjører vanligvis i Oslo, så er det på en måte bare Oslo-signalene du får inn, så må jo det skifte når jeg kjører ut av byen. Jeg trodde det var hele opplegget. Det skulle være, man skulle slippe den vanskelige interferensperioden når man kjørte bil, det at man skulle gå fra stasjon til fra sendestasjon til sendestasjon. Det er da man får ofte der, når man kjørte med FM, så er det sånn, faen skjer noe? Du må skifte kanal, eller? Ja, for å få en samme kanal. Ja. Og det skulle du være slutt på nå. Ja. Tok du en pinne for Trysil når du var det? Faktisk. Det gjorde jeg. Ja, faktisk. Jeg hadde ikke tenkt å gjøre det, men jeg gjorde det.
Og så er det jo rart da, jeg tok en pinne for landet også, jeg, da, ja, ja, ja. Ja, men det jo, kan være greit å klargjøre for folk der ute at pinne kan jo både være drink og røyk, ja. Og bare vanlig pinne. Og vanlig pinne kan, ja. Så pinne som finner på bakken som er blåst ned fra en tre for eksempel. Ja, og det, pinne kan også være penis. Man kan, ja, han tok fram pinnen og tvang meg til å suge den for eksempel. Det kan være rørepinne til drinker. Det kan det være. Det kan være pinnekjerner. Pinnekjøtt. Pinnekjøtt kan være. Pinnekjøtt kan også være. Mange forskjellige pinner. Ja, men det er vel da drink Fredrik Karlas sikter til akkurat i denne sangen, så vidt jeg har forstått. Ja, men så du, at det kan være pinne colada. Ja, vi er glad for å ha det her. Hvorfor hadde du ikke det som drikker i dag? Ja, pinne for landet, pinne colada og pinne... Pinot Noir? Pinot Noir, Pinot Noir, ja. Herregud, skal jeg ha neste gang. Ok, vi skal rase videre. Vi skal ha dilemmas i dag. Ikke snakke om rase. Jeg liker ikke når du snakker om rase. Vi skal fise videre, da. Ja, ja. Jeg kan snakke om fise. Mm. Ja, vi skal fise videre, og vi skal ha dilemmas i dag, og sende oss ditt dilemma til rrkrøllalfa.nrk.no. Det kan godt være et ekte dilemma fra din hverdag. Det er som, gjerne det. Det. Så lenge det er et dilemma, så er det godt, like godt det. For eksempel da, et dilemma fra, la oss si du er mellomleder i en bedrift, og så er det sånn, du er nødt til å fjerne en person, skal du sparke den dårligste som er innvandrer, flerkulturell, eller skal du sparke en som er litt bedre men som er hvit, men ikke få det stigma på deg, som for, altså, for å være da, en som ikke liker innvandrere. Ja, det er det et dilemma for arbeidslivet, det tror jeg. Ja, men det er ikke noe dårlig dilemma. Nei, det er kjempegodt. Hvem hadde du sparket da, Bjørte? Jeg hadde sparket den dårligste, jeg. Innvandrere? Ja. Eller flerkulturell? Flerkulturell, ja, ja. Ja, ok, men hva hvis innvandreren også var en lesbisk kvinne? Ja, det hadde jeg vet kommet. Fortsatt sparket. Handicappet. Fortsatt sparket. Og var den dårligste? Ja, fortsatt sparket. Hvis det var veldig synd på en privat, alle familien hadde dødd i en brutal bilulykke bare dagen før, hadde du sparket vedkommende da? Ja, jeg hadde kanskje ventet 14 dager. Du er faen meg skikkelig lederemne. Du er et lederemne, altså det er ikke tvil om. Du står på prinsippene. Det er veldig viktig. Og til dere som hører på Radioresepsjonen, når vi presenterer dilemmaene, så ta stilling til det dere også. Det gjør lytteropplevelsen til noe helt annet og mye morsommere. Se om dere klarer å ta morsommere stilling enn oss som er profesjonelle underholdningskonsulenter. I hodet så kan man bare ta stilling. Man trenger ikke å drive og diskutere det oppe i sitt eget hodet. Nei, man kan jo si hvis man står og jobber sammen med en annen person, si sånn, jeg ville svart sånn og sånn på det, og så sier han det. Det synes jeg er morsomt. Ja, men det var lurt. Det var lurt, ja. Vi begynte i dag med Day I Die, Day I Die med The National, og fortsetter med The Cardigans My Favorite Game. NRK P13. Cardigans var det med My Favorite Game her i Radioresepsjonen på NRK P13, ditt favoritt for og ettermiddagsprogram her på P13. Jeg kan begynne med å fortelle litt hva jeg opplevde i går. Ja. Hva er det spalten handler om? Hva sa du? Jeg sa det er det spalten handler om. Vi kan ikke slå ihjel radiotid ved å ikke høre hva hverandre sier. Jeg vil se munnen din. Akkurat nå så var du bak det vi kaller popfilter, nemlig det filter som gjør at man ikke får sånn... sånn i mikrofonen, så du hadde munnen skjult bak popfiltret, men ok. Det jeg opplevde i går var at jeg bestemte meg for å endre wifi-navnet hjemme i min bopel. Shit, det er en milepel. Ja, det er faktisk en milepel, og det er litt sånn omfattende å få det til. Ja, først hvorfor? Fordi det skal være lettere for gjester av både meg, kona og barna å logge seg på da vårt nettverk hjemme, ja. Hvor det står sånn her originalt så stod det sånn her Getbox 975DR9. Nei, jeg hadde ikke navn. Jeg hadde ikke navn, så nå har jeg endret det til ja, det er faktisk to på en måte trådløse i ett, nemlig et sånn 2,5 GHz greie og en 5 GHz. Det må jo være ganske mye kapasitet. Ja, jeg skjønner ikke helt hva som er forskjellen, men det spiller ingen rolle. Ingen trenger å sende mail om hva som er forskjellen. Jeg har hørt at det er noe som at det er ikke så mange på det der 5 GHz, at det liksom, det er ikke så mye trafikk der. Ja, det er noe sånt aktig. Kan jeg stille et spørsmål før du går i gang med prosessen og hvordan du gjorde det og sånne ting. Ja, og hva navnet ble, ikke minst. Ja, ikke minst. Hva er det ikke, har vi ikke kommet dit nå, at man egentlig ikke har krav på å få låne huseiers wifi, selv om man er på besøk hos vedkommende, fordi 4G-dekningen er såpass god og allmenn. Ja, man bør på en måte ha råd til å surfe så mye man vil på 4G-nettet sitt, ja, når man er på besøk hos andre, for eksempel. Noen ganger er det til og med raskere. Men med tanke på at vi har en del barn som frekventerer da vår bopel, som også da har smarttelefoner og sånn, så er det, kan det være litt kult for de å slippe den utgiften. Godt argumentert. Ja. Men derfor har vi prøvd å gjøre disse nettverksnavnene litt enklere, så har jeg gått for, og det var en lang ideprosess der for hva jeg skulle kalle det for å gjøre det enklest mulig. Ja, for det er ikke noe grisete da, i og med at barn skal kunne bruke det. Nei, kunne ikke bruke noe grisete, selv om det er mest nærliggende. Ja. Grisepikk eller et eller annet sånt. Ja. Men det ble ikke det. Pikkfeldig for eksempel også kunne vært. Hva sa du? Pikkfeldig kunne vært. Men jeg valgte da to byer
som jeg frekventerer ofte i sommerhalvåret, nemlig Holmestrand og Horten. Ja, for du frekventerer Horten så mye også, ja. Ja, like mye i Horten som i Holmestrand når jeg er på hytta, ja. Ja, for det er kanskje litt fordi det er litt bedre butikker og sånn, litt større tilbud. Ja, det er det, men selv om Holmestrand på en måte er koseligere med hele den altså, kaja der og sånn. Ja, de har jo valgt en litt annen infrastruktur i de forskjellige byene. I Horten har det gått fra å ha en ganske fin paradegate til å bli senterorientert. Ja, det har blitt med tak, senter med tak. Jeg synes ikke, det er ikke noe stilig for en by som kan på en måte tjene på å ha en slags sørlands estetikk i sommerhalvåret. Mens Holmestrand er jo i en helvetes knipe, fordi de har jo en by som rett og slett er delt, og da snakker jeg ikke om svarte og hvite, sånn som i Sør-Afrika, men at det er tidligere. Ja, det er fortsatt delt, men det er faktisk, der, det er faktisk ikke så delt. Nei, ok, litt mindre delt nå enn før, kanskje. Men det at hele byen er delt nivåmessig i forhold til høyde over havet, og det er vanskelig å bestemme seg. Det virker som de fleste har lyst til å bo oppe på platå, mens der nede i byen det koker, og der turisten har lyst til å være. Det er der det er koselig, det er der man liksom, det er det man tenker, at hvis jeg skal sitte på en utekafé, så er det nede på nedre platå i Holmestrand man vil sitte, selv om de ikke har klart å lage noe særlig servicetilbud for folk som er ute og ta seg en brygge 06. Ja, men det kunne vært mer sitteplasser der nede, altså. Ja, men det er fordi de har den jævla delte byen, og det er jo faen meg dritvanskelig å få til å funke. Men i hvert fall da, så valgte jeg Holmestrand og Horten som wifi-navn. Jeg har ikke lyst til å si passordet, men det er også noe logisk nå, i stedet for å bare være sånn 3, 5, 9, 8, 9, 8, 9, 8, 9. Det er også noe som man kan liksom huske. Så hvis du er på en måte han John Nash fra A Beautiful Mind, så vil du kunne klare å knekke koden og forstå hvis man setter seg inn i livet ditt? Akkurat John Nash kunne klart å knekke den koden, tror jeg. Det er litt synd, for John Nash døde jo i en bilulykke på vei hjem fra Norge. Ja, det er helt forferdelig historie. Men han hadde nok klart å knekke det. Han hadde nok klart det, men så lurer jeg da på, fordi vår felles far, ikke din far, men litt din far også, Erik, han er jo veldig redd for at østeuropeiske bander skal sitte i kassebiler utenfor og hacke trådløsnettverkene. Jeg er redd for det samme selv, jeg. Er du? Ja. Men da lurer jeg på om... Du snakker for mye med han, ja. Du snakker så mye med fatter. Eller han har snakket for mye med meg. Ja, det er litt om. Men i hvert fall da, altså, jeg tror ikke at de østeuropeiske bandene klarer å gjette seg frem til... Altså hvis ikke de har sin egen John Nash da, selvfølgelig, som de kjører rundt med. Og, hva gjør du når de hacker disse wifi? Jeg vil ikke ha hørt at, for eksempel hvis du er inne på nettbanken, på dataen hjemme og sånn... Så kan de speile den og sånn. Ja, så skal du ikke være inne på der så lenger enn du må. Og så går jeg alltid inn på en annen side før etter at jeg var på nettbanken, og så slår jeg av hele nettleseren, og hvis jeg skal jobbe videre på nettet, så tar jeg nettleseren opp igjen etterpå. Du er kjemperedd, du. Ja, jeg er kjemperedd. Ja. Jeg liker å leve i en sånn slags tilværelse, der jeg ikke tenker så mye på disse tingene, sånn som at du legger om noen dataspor overalt hvor du er. Det driter jeg. Jeg har ikke noe skjule. En annen ting jeg også tenker på, det er bare egentlig bare en detalj som jeg henger meg opp i, det er at jeg er av det inntrykket at østeuropæere ikke er så datakyndige som vesteuropæere. At jeg tror at man skal frykte vesteuropeiske bander. Jeg tror nok vesteuropeiske bander er mer datakyndige enn østeuropeiske bander. Nei, jeg er ikke så sikker på det. Nei, jeg tror østeuropeiske bander de lever under vanskeligere forhold, de er fattigere, og de bruker mer energi på å lære seg å hacke og sånn, fordi de har ryggen mot veggen. Men har de tilgang til utstyret de trenger for å bli ordentlig kompetente innen hacking? For det er jo stort sett Vesteuropa de skal hacke, og den vestlige verden de skal hacke, mens de selv tilhører på en måte et lavere skikk. De stikker jo først inn, og så stjeler de masse vesteuropeisk datautstyr, og så drar de hjem igjen, og så lærer de seg masse data. Ja. Dette gjelder ikke da alle østeuropæere, det er ikke det vi sier, men de fleste østeuropæere. Nei, de slemme østeuropæere. Det finnes utrolig mange snille østeuropæere. Men for meg, Steiner, var dette helt nytt, at jeg kan gå inn, for jeg har jo sånn passord som er 865-52, stor O, liten P og alt det samme sånn, at jeg virkelig kan gå inn. Faktisk. Store P eller lille P? Store P. Men at jeg kan gå inn og så endre de tingene der. Det du må gjøre er at du må faktisk bruke en kabel og koble deg til, altså du kan ikke gjøre dette via det trådløse. Du må koble deg til med en ledning rett inn i altså den hjemmeruteren du har. Hjemmeruteren, ja, ok. Ja. Men så vidt jeg vet så har du Mac Air og ikke da den tilgangen på en måte, fordi du har ikke det. Hva heter den kabelen, noe sånn vanlig sånn telefonkabel som man brukte før? Telefonkabel. Telefonkabel. Ja, for det har ikke du på den Mac-en. Nei, det har ikke på den. Nei. Må du ta med deg en PC fra jobben eller noe sånt. Ja, det kan du gjøre. Samme det. Det var det jeg har gjort. Sender stafettpinnen videre. Ja, hvem er du sender til? Jeg sender en pinne til Bjarte. Takk skal du ha. I går skjedde det noe som jeg aldri har opplevd før. Ivar! I går! Oi, jeg hørte det. Jeg var gjennom vinduet ut i bakhånd. Ekko i bakhånd. Ja.
Da jeg kom hjem til inngangsdøren, jeg gikk jo inn oppgangen og så opp alle trappene. Ok, nå skal vi gå rimelig detaljert til verks, skjønner jeg. Ja, men det er bare sånn at du skal skjønne hvilke dør jeg snakker om. Ja. Så kom jeg inn døren inn til leiligheten, så var den teipet for. Ja, og fulgte du noen mordet der inne? Ja, jeg trodde jo ikke, ja, det var den som var blitt stukket ned. Tok du en liten sprengkniv og bare skar opp her? Nei, for jeg vet ikke at da blir du tatt før eller senere, i historien blir du tatt, fordi du har fått med deg en sånn kopilapp som du har hengt opp etterpå. Ja, det må du ha, vet du. Kan jeg gjette på hva som skjedde i lærheten? Ja. Nei, jeg tror det var noe opppussing i gangen, sånn at det ikke skulle bli støv inn i lærheten. Ja, de hadde lagt et nytt sånn mikrolag med mikrosement på gulvet. Et mikrolag med mikrosement? Nei, det er jo et mikrolag, for det er jo sylt. Det er et supertynt lag. Når det er vanlig sement, så er det et maksilag, og så er det når det er mikrosement, så er det mikrosement. Ja, så er det maksisement. Heter det maksisement? Jeg tror det. La meg Bjørte sange litt. Han skal jo også være med. Ja, ja, selvfølgelig. Du er med, Tore, hele tiden alltid med. Så da kunne jeg ikke gå på det laget der. Men så vet jeg at det er en annen inngang til leiligheten. Jeg kan gå via loftet og gå inn branddøren, men jeg har jo ikke nøkkel til det. Nei, jeg trodde kanskje du hadde noe, altså at håndverkerne som har lagt et mikrosementlaget på ganggulvet ditt, altså at de hengte opp noen sånn lianer eller noe sånt i gangen, sånn at du kunne komme deg over. Det hadde vært fantastisk. Det hadde vært lurt. Ellers så kan du bruke sånn sugekopp-teknologi og så klatre opp langs fasaden på vinduene. Ja, på utsiden, ja. Det er vanskelig. Da kan du gjøre det inne. Kan du gjøre det inne? Ja, altså hvis du har sugekopp-teknologi, så må du ikke klatre opp fasaden på bygningen. På utsiden så bare gå inn kjøkken. Nei, men du kan jo bare åpne døra, så kan du klatre rett på veggen og så opp i taket. Ja, det kunne du gjort. Hvis du hagler slette nok flater i gangen til å gå med deg forbi mikrosementen. Hvis du hagler det. Hagler du slette flater i gangen? Det er ikke nok å basere et program på. Jeg er glad for at vi har deg, men det er ikke nok å basere et program på. Du skal være glad for at du har oss. Ikke et helt program. Jeg er mega glad for at jeg har dere. Jeg kunne aldri gjort dette alene. Nei, du er gæren. Men i hvert fall så sto jeg alene på gang da. Naboen ute og sa, jeg følte meg kjempedum. Så kom naboen hjem og sa, jeg tror jeg må komme hjem til dere. Fordi at, Du inviterte deg selv. Men i det jeg var på vei til å sette mine sko inn i naboens leilighet, så kom heldigvis dama. Og hun hadde med ekstra nøkkel. Vi gikk inn loftsinngangen, inn gjennom soverommet. Jeg hadde håpet det skulle skje med det. Stoppet det liten tur der? Nei, dessverre. Vi måtte ut av soverommet, og så var vi inne i leiligheten. Men det var ikke sånn at du holdt på å gå inn i gangen når du var hjemme? Sånn der, jeg stikker bare enten noe ostepopp, jeg har stått på benken siden i går. Altså, nei, fuck! Du tråkket på mikrosementen. Jeg livret for det, eller dame var også livret for at jeg skulle gjøre det. Sånn at når vi lagde middag etterpå, så hadde ikke min kone tiltro til at jeg kunne klare å balansere fra dørterskelen i det ene rommet og skrått over til dørterskelen til den andre stuen. Så du måtte gå opp på loftet ut og igjen? Nei, det er så galt var det ikke, men hun måtte stå i det ene rommet og ta imot asjettene, tallerkenene. Nei, men du ser, jeg er krøkket på sånn balanse. Det er nedre, synes jeg. Så den ruta der virker jo superenkel å komme seg. Det er jeg helt sikker på, det hadde klart. Jeg tror, tusen takk. Det er veldig gøy å høre at det var sånn tiltro. Det er veldig gøy å høre. Det er veldig gøy å høre. Takk for meg. Du, veldig ok hverdagshistorie for deg også, Bjørte. Tore? Nei, ikke noe spesielt. Jeg bare drakk champagne og hadde 69. Nei, jeg har ikke begynt. Vi har faktisk ikke tid til det, derfor jeg brukte den siste delen til humor. Men drakk du champagne? Nei. Hadde du 69? Hva er det, Tore? Hadde du 69? Jeg drakk Prosecco. Nei, jeg hadde ikke... Jeg hadde ikke 69. Jeg hadde ikke 69, og drakk ikke Prosecco. Hadde 74, sier. Det skal stå på gravstøtta de stedene. Et punktum vi der setter for denne dagens utgave av siste 24. Vi går videre til musikk. Van William, this is Before I Found You. Radioresepsjon. NRK P13. Det er en gammel klassiker. Ja, det er god. Atomic Swing og Stone Me Into The Groove. Hele det albumet der, altså A Car Crash in the Blue, hørte jeg veldig mye på. Niklas Frisk, som vokalist og låtskriver heter, jeg så på han som et musikalsk geni. Ja. Og han er på en måte flink til å lage kule låter da. Ja. Men det er et geni, jeg vet ikke. Men tror du han er sånn mellomleder i databedrift i dag, eller tror du han fortsatt driver med kunst? Jeg tror han driver med kunst, uten at jeg kan si det på sikkert. Ja, jeg synes jo ofte en sånn fin utvikling musikere kan ha, sånn som Michael Kronholt, at han begynner å male litt etter hvert. Ja. Det synes jeg ofte er sånn stil at du forholder deg til kunsten, men skifter sjanger. Jeg er enig. Jeg tipper at Niklas Frisk driver med noen andre prosjekter. Kanskje han er produsent eller noe sånt for andre band. Ja, for det er ikke han som står bak disse bittesmå grønne tablettene som gjør at du får bedre ånde og som kommer i små plastbokser. Ja, det skal jeg ikke si for sikkert. Det vet jeg ikke. Jeg tror de kom før han ble
født. En av de rare, altså, nei, har de vært så lenge? De er gamle, skjønner du. Jeg vet ikke hvor gammel Niklas Frisk fra Atomic Swing er, men jeg tipper han er i begynnelsen av 50-årene, kanskje. Jeg tror jeg hadde min første Frisk, det tror jeg må ha vært i kanskje 91-92. Ja, men det er grytidlig. Ja, men det er jo uansett ikke 50 år siden. Nei, det er riktig, men Frisk er jo ikke så gammel. Han er jo på din alder, vil du ikke tro det? Jeg tipper Frisk er noen år eldre med, opp under 50 kanskje. Ja, men han kan jo ha hatt ideen veldig, veldig tidlig, og så har jeg kjørt musikkarriere, og så har jeg tenkt, jeg lener meg tilbake på de Frisk-tablettene. Ja, jeg tipper jo at jeg tipper at de Frisk-greiene kommer, altså det er noen som har funnet på at det skal hete Frisk, for da får man frisk pust, ja, og så videre. Det tipper jeg. Jeg tror også mange lytter der uten tenker sånn her, blir dette litt søkt å prøve å lage humor basert på at han heter Frisk og fant opp Frisk. Jeg synes det er sånn, nå føler jeg at radiosplonen begynner å gå tomme. Ja, nå begynner det å gå tomme. Ja, det han har ikke lagd noen Frisk-tabletter i det hele tatt. Han har ikke det. Vi skal snart til Hva koster det? En meget vellykket spalte vi har her i radioresepsjonen, der en av resepsjonistene finner prisen på et produkt, og så skal de to andre gjette. Det er, altså, det er såre enkelt. Det er en klassiker. Altså, det er sånn der, det høres for dumt ut, men det, det skaper og genererer altså så mye god underholdning. Og jeg har sagt, vi har tatt patent på det, i hvert fall on air, og sagt at det viser patenten på å lage tv-show av dette også, så det går vi med planer om å gjøre en gang. Og kanskje til og med spillefilm skal vi lage av Hva koster det. Det var noen som, noen kritiske røster som skulle, blant lytterne som ville ha det til at det fantes et tilsvarende amerikansk konsept, om det var på tv eller radio, det vet jeg ikke. På. Nei, jeg tror heller ikke noe på det. Jeg tror det så lenge vi visste om det, så er det jo vår idé. Ja. Jeg vet fortsatt ikke om det. Nei, ikke om det. I dag så vi har jo for vane å liksom skulle gjette på sånn her, hva kostet å bygge det nye World Trade Center-et, altså One Freedom Tower, eller hva det er for noe, og Apache-helikopteret. Nå skal vi litt hjem igjen, og vi skal til litt mindre produkter, men ikke nødvendigvis noe lettere å gjette prisen på, vil jeg tro. Spesielt ikke når man, altså folk i Norge er ikke så opptatt av å drive og se på kvitteringen, hva koster egentlig den og den tingen. Men er det en sånn helt jordnær vanlig ting, eller er det, noe piksnodig? Ikke piksnodig, det er helt vanlig jordnær ting som, ja, vi alle forholder oss til i løpet av hverdagen, i hvert fall pakistanske kvinner. Ja, det er hijab. Oi. Nei, men det blir morsomt når du får høre dette på der. Ja, så det er morsomt, ja. Ja, jeg synes det er morsomt, for det er bare de jeg ser kjøpe dette produktet. Ja, for hijab har jeg hatt i Hva koster det tidligere, så hadde det vært forferdelig, en forferdelig fadese, og om det ikke var med burka jeg hadde, ble jeg usikker. Ja. Men det er forferdelig fadese å ta det igjen. Ja, nei, det er ikke burka eller hijab, men det er et produkt produsert av en norsk produsent, men, altså dette produseres over hele verden, men det er stort sett muslimske kvinner, for det er de som handler inn... Er det håmelk? Kan det være håmelk? Ja, det er riktig. Det er håmelk. Håmelk er dorull. Ja, jeg kjøper håmelk innimellom, bare for å minne meg selv på hvor utrolig godt det er miskal og håmelk. Men vet dere hva håmelk koster? Nei, det er det vi skal frem til. Nei, er det det? Ja, ja, ja. Og ikke noe googling av gutter. Oi, jeg har ikke sjans. Jeg kan det nesten. Men det er da... Så hva er håmelk? Det er håmelk. Det er håmelk. Det er shit. Og det er med decimaler. Og det er... Jeg har hentet prisen fra kolonial.no, som er en nettbasert butikk, som fungerer ganske bra når man først gidder å bestille derfra. Men det er en liter. Ja, en liter. Eller 10 liter, det kommer an på. Spiller ja, det er sant. Det er jo, men har du prøvd her i går, så drakk... I går? Ja, så drakk jeg krem for dette. Har du prøvd det noe nylig? Spør du meg om jeg har prøvd det? ikke nylig, men det var et par ganger... Nå drakk du krem for dette sist? Smakte på det, ikke så mange ukene siden, men bare for å sjekke, wow, it's creamy. Men jeg hadde en periode, ikke en periode, men ved et par anledninger da jeg var yngre, gikk på ungdomsskolen og kom hjem i friminuttet etter å ha onanert, så tok jeg kanskje litt glass O'boy. For å få ny sed til sesikken. Ja, vi lar det ligge. Nå begynte ikke å lure meg. Må jeg fylle opp? Er det det man vil drikke melk? Ja. Okay. Men i hvert fall da husker jeg vi hadde litt kremfløte, og da tok jeg kremfløte og O'boy. Din syke jævla, det er det verste jeg har hørt. Er det ikke sant? Du sitter og juger. Da fikk du energien tilbake igjen. Ja. Da er du klar for ny runde. Og fettsjokk, så jeg kjente pulsen gå. Men det var altså, i fjor sommer, da jeg var på ferie i Syd-Frankrike, så skulle jeg egentlig lage en fløtebasert rett, og hadde kjøpt av flere kartonger med fløte, for det var ganske mange som skulle spise. Og da jeg først smakte på den første fløta, så klarte jeg ikke å slutte, og da drakk jeg hele basen. Sånn har jeg med kokoskrem, ikke kokosmelk, men kokoskrem. Hvis jeg først åpner
smørgåskrem og skal lage noe thai, da er det i løpet av kvelden så forsvinner den hermetikken altså. For den, ikke hermetikken, men det som er oppi. Har ikke du noe krem og melk, noen svake krem og melksider sånn som vi gjør? Har du smakt kokoskrem? Nei, jeg har ikke smakt kokoskrem. Men jeg liker jo ikke melk, jeg har aldri drukket veldig lite melk. Jeg tror jo det er bra for beinbygningen og sånn å drikke litt melk. Det tror ikke jeg, for det tror ikke jeg nemlig. Nei, er det sant? Er det ikke det? Nei, jeg tror det er bare litt sånn. Hvis du drikker bein, så får du sterke bein. Jeg føler ikke at det er sånn det fungerer. Men jeg har det sånn med gammel dansk, for eksempel. Når jeg åpner en flaske, så må jeg bare drikke den. Så der er din sånn. Jeg har hørt at gammel dansk var bra for skjelett og sånn, ja. Ja, ja, men jeg har hørt liksom at det skal være liksom bra. Altså, hvis du innbiller deg at det er bra for skjelettet, så kanskje det er bra for skjelettet. Psykisk, ikke sant? Ikke vær sinne heller, er det eneste jeg sier. Vi skal høre The Killers og Run for Cover før vi, eller dere, skal gjette prisen på en liter H-melk. Radioresepsjon NRK P13. Brakke, kirke, klokke, dansesko og pil. Brukt sykebil. Hijab, hest, runke, klut, vaske, fat og stil. På tur til Kiel. Hva koster det, hva koster det, hva koster det, min venn? Ikke vær i tvil. Nei, hjertelig velkommen til Hva koster det her i radioresepsjonen. I dag et relativt vanlig produkt. Det skal gjettes på, altså prisen. Og skal vise at du... Her skal det skrives. Ok, skal vi gjøre sånn også? Jo, jo. Ok. Tror dere at de har stygge penner her i NRK for at folk ikke skal ta med seg kontorekvisitter hjem? Nei, jeg tror at dette egentlig er ment som pene penner. Det er ikke pene penner, det er grønne stygge penner. De er stygge penner, men de er veldig gode å skrive. Ja, knallgod, det er Lireko. Jeg synes det er kjempegod. Okay. Det er det beste vi har hatt her. Ja. I dag så skal mine to kjære kumpaner gjette på produktet H-melk, og jeg har hentet prisen fra kolonial.no. Jeg vil ikke si om H-melk er nevneverdig mye dyrere eller billigere enn lett eller skummamelk. Jeg kom på det nå etter at forstod at du, Bjørte, ikke du har ikke for vane å drive og kjøpe eller drikke melk. Nei. Så det er litt dårlig gjort mot deg, men jeg kom på det nå, det beklager jeg i så fall. Nei, for du har sittet under hele sangen og sagt at jeg har ingen anelse, ingen anelse! Nei, jeg føler ikke noe som helst sånn, for jeg tenkte sånn at dere kjøper melk, men dere ser aldri på prisen. Nei, det gjør ikke det. Nei, sånn at jeg tenker at dere ikke har så peiling heller. Nei, jeg har ikke det, og det er litt sånn mutteren gjorde da hun var yngre, og vi hadde kanskje litt dårligere råd hjemme i Sagen-familien. Da sånn, nå koster det 14,90 for gulost, da drar vi på Bima. Oh, shit, for jeg tenkte nå at da koster det 14,90 for melken. Nei, det sa jeg ikke. Nei. Det sa for ost. Det for, du sa for ost. Ost er laget av melk, da. Ja. Ja, det er kanskje det. Ja. Ja, det er kanskje det, jeg tror det. Men det er, altså, hvis du trodde at jeg ikke visste hva melk koster, så får du tro en gang til, da kjenner du tydeligvis ikke meg så veldig godt. Jeg vet veldig godt hva 1 liter lett melk koster. Hvorfor det? Fordi jeg ser på prisen når jeg handler. Gjør det. Hva er poenget med du skal ha melk uansett? Fordi det er en hobby, og ikke fordi jeg føler at jeg må, fordi jeg synes det er interessant. Ja. Og fordi jeg prøver å finne de billigste produktene som samtidig har den høyeste kvaliteten. Men det skal være sagt, det er ganske mange forskjellige melkeprodukter å kjøpe. Mm. Man har kumelk, man har tine melk, man har økologisk, man har uøkologisk, lett skummet, ekstra herremelk, herremelk, kvinnemelk. Og det er det som gjør det vanskelig, derfor er jeg litt usikker. Ja. Men er det ofte du kjøper H-melk da? Ja, jeg kjøper H-melk av og til, noen ganger for å kose meg, og noen ganger for det å bruke den i matlag. Har du smakt... Om H-melk er den... Jeg er H-melk dyrere enn lett melk? Det vil jeg ikke si noen ting om, som jeg sa innledningsvis. Det ønsker jeg ikke å si. Du vil kanskje stusse over svaret på det spørsmålet, når du får vite det. Det som er litt interessant, Bjørn, ja, okay, ja, jeg kan godt avsløre det etterpå. Ja, det må du gjøre. Som jeg sier bare som en saksopplysning, ikke for å prøve å hjelpe noen andre her, som jeg ikke har for vane å gjøre, det er at plutselig er det sånn at den økologiske varianten av den ene er billigere enn den uøkologiske varianten av den andre, så man er aldri trygg i melkeverdenen. Mm. Okay, aldri trygg i melkeverdenen. Hvis en liten anbefaling til de av lytterne som ikke har prøvd det, altså H-melk fra Røros og Meierier, det er noe av det beste av melkeprodukter jeg noensinne har hatt i meg. Er det gårdsmelk? Tenker du på gårdsmelk? Ja, det er Røros og Meierier i hvert fall. Ja, det heter det. De har, altså, det er ikke H, men det er gårds. Ja, ok, men den er sikkert greit fettinnhold i den. Ja, hvorfor heter det melkeveien? Det, ok, nå, dette er et annet program. Det er et annet program. Newton?
Eventuelt. Schrödingers katt. Ja, nei, det er, men det er sikkert bare sånn der, ser ut som melk. Nå tar vi en liten pust i bakken, gutter. Og dere skal få lov til å skrive ned et beløp. Og det er jo selvfølgelig, kan det være vanskelig, for det er desimaler her også. Ja, desimalene da. Jeg har skrevet det jeg tror Tore også, sier jeg. Ja, det er kjempelurt, og du har skrevet hva du tror Bjørte sier, Tore. B-kolon, et beløp. Ja, og da begynner vi med Tore, hva tror du 1 liter Tine H-melk koster? Jeg tror det koster det samme som lettmelk. Og jeg er ganske sikker på at lettmelk stort sett koster 14,90. Akkurat det samme som du sa gulost, for jeg tror du forsnakket deg litt også når du 90. Sa 14,90 den gangen. 14,90, det er mottatt. Bjørte, hva sier du? 24,40. 24,40. Og nå er du spent på å høre hva jeg tror Bjørte har tror at det koster. Ja. Ikke si 8,000. Nei, skal jeg si hva jeg tror jeg har skrevet? 25 kroner. 25 nei, kroner, 60 øre over det Bjørte faktisk gjetet. Melk og Bjørte, det kan jeg. Ja. Jeg har skrevet at Tore svarte Tore 39,50. Hvorfor skal jeg være dum? Hvorfor skal jeg være altså, ja, for du tror, er riktig. Ja, for jeg tror at det kanskje er det du tror egentlig? Nei, jeg vet ikke hva jeg tror lenger. Jeg bare skrev et tall. Ok, så vi har 14,90 fra Tore. Vi har 24,40 fra Bjarte. Jeg vet og, at jeg vinner, det er jeg helt sikker på. Jeg skal bare vente litt. Jeg vil bare først takke innvandrerbefolkning som kjøper såpass mye håmelk, sånn at håmelk fortsatt eksisterer i butikkene. Ja, jeg tror ikke håmelk hadde eksistert hvis man bare skulle kose seg ny og ned og kjøpe seg en kartong hver fjerde måned. Jeg tror at innvandrere holder H-melkproduksjonen i gang her i Norge. Jeg håper også at innvandrere begynner å kjøpe mer kulturmelk, for jeg frykter også for fremtiden til kulturmelk. Ja, ok. Vi tar ikke noe kefir-kulturmelk-diskusjon her. Det kan vi la være. Men sier du mellom linjene nå at innvandrerne, at H-melken er billigere enn lettmelken? Nei, det har ikke ingenting med det å gjøre. De liker mer fettrik smak. Hadde det vært billigere, så hadde jeg kjøpt mer H-melk, bare så det jeg har sagt. Jeg er ikke redd for fett. Jeg er ikke er litt dyrere enn både lett og skommet. 15,90 da? Nei. 16,90? Det riktige svaret er altså Tine H-melk 1 liter 17,90 kroner. Det er billigere på Rema 1000 altså. Ja, men det er jo kolonial, det er ikke det man samarbeider ikke med Rema. Se hva jeg hadde skrevet opprinnelig mens jeg gikk ifra. Hva står det der? 15,90. Åh, da hadde du ikke av med seieren, Bjørte. Men det er Tore som noen gang har vunnet. Ja, det skal være dyrt å kose seg. Gratulerer, Tore. Jeg ble litt sjokkert også. Jeg har ikke mer kontroll enn det. Nei. Men sjokkert og glad, da. Ja, men jeg spotta jo deg og hvem du er. Jeg leser jo deg som en åpen bok. Fint. Gratulerer så mye, Tore. Vi skal knipse Bjørte på nesa. Kan ikke gjøre det snart, da. For ellers så glemmer du det bare. Vi glemte det forrige. Ja, man kan gjøre det nå, og så blir det en knips til. Au! Så blir det en knips til på den som tapper sammen. Ja. Greit. Da går vi til Pearl Jam Alive. NRK P13. Oppdag din nye favorittkanal. Pearl Jam med Alive. Pearl Jam, altså perlesyltetøy. Hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Og jeg kan ikke skjønne hva annet det skal være, og jeg kan ikke skjønne hva dobbeltbetydningen skal være. Perlesyltetøy, ikke noe særlig godt, knaser mye, men det har vært masse penger. Ja, men hvis det er ekte perler, det er det vel. Det må det. Men jeg har hørt noe om at dette her er liksom sånn... Ja, jeg bare hørte det. Men nå har jeg skrevet selv. Sånn sett så var det deilig at det var ikke narko denne gangen, men heller noe annet. Ja, men jeg synes nesten oftere det er sånn underbukseting enn at det er narko. Nei, jeg føler mer det er oftere narko. Men det er helt motsatt. Jeg mener at det er akkurat 50-50 køm og narko i hentydninger. Det tror jeg. Her kommer Dilemmas jingle. Hva vil du helst være? Vil du ha det? Herregud, får du en søkt problem til? Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe tydelig på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! Dilemmas! I radioresepsjonen. Hei! Hei, Steinar, Tore og Bjørtis. Hei. Det er Hakim Ben Habiles som har sendt oss en e-post. Hakim er jo han fra den artisten fra den gruppa. Hakim, fy faen. Happertitten her om dagen. Det kan denne. Jeg vet ikke hva han heter. Ben Habiles heter han, men han skriver i hvert fall takk for meg. Hilsen, Hakim. Ja. Men her kommer dilemma. Hvis dere måtte, ville dere enten hatt gøgg i øyekroken eller gøgg i munnviken hver gang dere sto og snakket med noen på
fest. Og gøgg i øyekroken, det er såkalt morgenkøm, eller... Nei, slapp av litt av. Øyekrokan, sprem litt utover da. Hvor mye er nå? Øyekrokan, sånn stivt, sånn gulaktig guffe som har stivnet i øyekroken. Ja, for hvis det var det som Tore sa, som vi ikke skal snakke om, så kan jo det oppfattes som mer litt, sånn, litt stas da. Det betyr, det betyr nei, at du har noen som er glad i deg. Ja, ikke sant? Men det var det Steiner sa, jeg mente også, at det kunne være litt sånn stas. Det er ikke det. Jeg vet ikke hva det er, øyegreier som legger seg i øyekroken, og så blir det sånn hardt og rart. Forskjell, hva var dilemmaet igjen? Skal vi se. Her kommer dilemmaet fra Hakim. Hei, Hakim. Hvis dere måtte, og det må vi jo, fordi det er dilemmaspalten, ville dere enten hatt gøgg i øyekroken eller gøgg i munnviken hver gang dere stod og snakket med noen på fest? Vi snakker om øyekroken eller Ja, da snakker jeg ikke om gøgg, men sånn, du vet noen sånne, jeg kan se for meg litt sånn eldre professor på Blindern som har bare altså forsket og forelest hele sitt liv, ja. Kan ofte få sånn skum i vikene. Skum i munnviken. Jeg har kalt det, jeg vil ikke si hva jeg har kalt det, men fordi det blir... Og visk det til meg. Har du hørt hva jeg sa? Du visker det videre. Jeg sier ikke til Tore. Jo, sier det til Tore. Men ikke... Men for jeg, dette her, ikke si det. Ikke si det. Vær så snill. Men det er sånn hvitt i munnviket som sikkert er spytt og dårlig ånd, ikke sant, samlet. Ja. Det, jeg synes det ser veldig ekkelt ut. Ja. Og det øyekrokan-greiene er også ekkelt. Det betyr at du ikke har dusjet da på morgenen, ikke sant, for da renner jo vanligvis det bort. Og det andre i munnviket, det synes jeg er noe av det ekleste. Ja, jeg er helt enig for det greiene at det krokan, den ligger jo bare stille der, mens det som er... Det kan dette rulle nedover kinnen ned på skjorta. Det kan du gjøre. Men det er jo som oftest, eller forhåpentligvis da, i litt tørrere form enn det skum i munnvikene. Og da tenker jeg på sånn, da er det mye greier det i øyet enn det som er munnviken. For det munnviken, det ler liksom på seg og beveger seg. Og det kan dra sånn små scene. Det er forferdelig. Fordi det er søtere å ha øyekrokan enn å ha mongoskum. Det har vi hørt om i hvert fall jeg. For du er en søtere person, for det er sånn, det kan skje den beste, mens det å ha sånn i munnviken, da er du ikke ordentlig opptatt av hvordan du framstår. Men jeg vil bare si da til mitt forsvar at jeg ser på alle som mongo er ikke et ord for folk med Down-syndrom, mener jeg. Det er bare folk som er litt sånn utenfor, og som ikke er professor, for eksempel, sånn typisk professor. Professor, ja. Og så er det sånn, så han har det skummet. Og nå vil ikke jeg si at alle professorer har sånn skum, men jeg tror du skjønner at det er noen... Det er ikke alle som har sånn skum, er ikke professorer, men alle professorer har... Bra, Steiner. Jeg tror, altså, uten å sverte navnet hans etter at han er død, Frank Aarebrot var noe mer skumfyr enn mange andre. Så jeg må nok si her at med tanke på at jeg synes at denne munnvikskummet er noe av det ekleste som finnes på den jord. Altså, tenk deg et skumparty i syden på Ibiza, men bare sånn munnvikskum. Det var litt kult konsept, litt ekkelt. Det var for veldig. Jeg går nok for øyekatar, holdt jeg på å si, øyekrokan. Krokan for meg også. Tre på krokan. Selv om krokan er noe av det verste jeg vet i is. Jeg synes at det er sånn... Jeg fatter ikke. Hva er nødvendig med den krokan? Is uten er jo mye, mye bedre. Det hender noen ganger på restaurant, litt sånn fisevindrestauranter, at de har laget litt sånn hjemmelaget krokan der på kjøkkenet. Og det er greit. Det er greit. Men at når du kjøper vanilleis med bare krokan inn, det er dritt. Altså, krokanen oppstod jo før vi fikk så mange smaker hit i Norge, ikke sant? Det var kanskje på 60-tallet så var det krokan, det er kjempegodt. Ja, men øyekrokan kom jo før det. Så du tror at de hadde øyekrokan i isen før de fant opp øyekrokan? Nei, men du vet bare at øyekrokan kom jo før krokan i is. Ja. Det har jo siden tidenes morgen. Ja. Altså, neandertalerne hadde øyekrokan i øyekrokan. Ja, det La meg ta et annet dilemma som er sendt inn av... Hva valgte du? Øyekrokan. Ja, øyekrokan all the øyekrokan. Way. Og da tar jeg et som er sendt inn av Mathias. Hei, Mathias. Han avslutter e-posten med å si takk for et veldig bra radioprogram, og det skal man være glad for at man får. Altså, ja, det blir veldig hyggelig det. Veldig, veldig hyggelig. Det er ikke sikkert
sikkert andre radioprogrammer får sånne hyggelige tilbakemeldinger, så det skal man sette veldig sikkert ikke. Tror du ikke morgenklubben får ja, takk for et veldig bra radioprogram, det tror jeg, altså lytterne sine? Kanskje. Jeg skal ikke si at jeg tror Ekko også får det på P2. Tror du ikke Ekko får Ekko er et av de største programmene. Ja, men jeg har sendt e-post til Ekko og sagt takk for et veldig bra program. Ja, jeg har ikke sendt e-post, men jeg har truffet de gangene så har jeg sagt en ting. Nå snakker vi litt i munnen på hverandre, jenter. Men jeg har bare sagt, når jeg har møtt folk som har jobbet i Ekko, så har jeg sagt, fy søren, dere har laget et knakende godt program. Er det ikke bedre å si det til folk som faktisk jobber i Ekko? Ja, hva var det jeg sa? Du sa, jeg snakker med folk som har jobbet i Ekko. Jeg kan ikke basere det på at vi sier, snakker i feil tid altså. Det går ikke. Få høre da, Tore. Mathias skriver Bernie Madoff eller Nelson Mandela. Altså leve i sus og dus frem til du er 70, så rett i fengsel, eller i fengsel til du er 70, så et supert liv. Det mener bare med Bernie Madoff. Ta bare kort om han igjen. Bernie Madoff var, han drev med investeringstjenester, og så viste seg at hele livet hans hadde han vært en supersvindler. Han hadde investert en krone for kundene sine. Mm-hmm. Han hadde bare tatt pengene og puttet det i sin egen lomme. Ja. Og da han da, altså plutselig så ble han oppdaget, da var han ganske gammel. Mm. Og det var en vanvittig skandale, og utrolig mange mennesker mistet sparepengene sine. Da ligger en film om Bernie Madoff med Robert De Niro i hovedrollen som ligger på HBO. Snakk en om gangen, dere. Ja, da ligger en film om Bernie Madoff på HBO Nordic med Robert De Niro og Michelle Pfeiffer i hovedrollene som er vel verdt å se. Det er en kjempekul film. Okay. Ja. Det er der jeg har all informasjonen min fra. Mm. Ja. Men det som jeg tenker, hvis jeg skulle være som han, så måtte jeg hatt samvittigheten som han. Ja. Altså kunne klare å drite i at jeg svindler alle folk for at det med min syke og skulle holde på sånn som han, det hadde jeg ikke kikket. Du er Nelson Mandela syke, er det du sier? Mye mer Nelson Mandela syke. Så han ble satt i fengsel da? På sine eldre dager. Ja, han ble rett og slett satt i fengsel og ble buret inne for 100.000 i år, sånn som man blir når man blir fengslet i USA. Men Nelson Mandela på sin side satt fengselet lenge og kom ut da han var gammel. Ja. Og så er det jo da, det er også det at ingen i familien hans ante at han drev med dette, og hele familien hans jobba i firma som svindlet penger. Så, men jeg synes jo at han hadde det jo rimelig sus og duset til Bernie Madoff. Absolutt. Han hadde helt kønge, og som du sier, har man syketydet som jeg føler at jeg har, er litt mer i Bernie Madoff syke mens du er mer Nelson Mandela syke. Ja. Så jeg, altså og Nelson Mandela døde jo nesten med en gang. Fikk vært med på en eller annen fest i Tromsø en gang. Det er ikke sant, han levde jo i årevis etterpå. Nei, synes Nelson Mandela Nei, han levde kjempelenge. Det var jo så lenge han var sånn der Nelson Mandela, nå er han like før han dør, han døde jo aldri, han var sånn, han bare sånn lå på dødsleir. Litt sånn Per Fugle-aktig. Litt Per Fugle-aktig, ja. Ja, ja, jeg er litt usikker på om du har rett i det. Jeg tror ikke at jeg tror har rett, nei. Jeg husker ikke. Jeg mener at det var sånn jeg mener at det var veldig sånn nå dør Nelson Mandela. Nei, det gikk bra. Yes. Okay, da må vi velge. Jeg går for Nelson Mandela. Jeg går for han første. Jeg hørte så gøy ut. Men når ble han fengslet? Altså, rundt sånn 60-70. Ja, da går jeg for Bernie. Altså. Kongeliv, ass. Det er basert på at han levde kongeliv, altså. Jeg har jo ikke den umoralen i meg som Bernie Madoff har heller. Nei, du har ikke det. Og du gikk for Bernie Madoff. Ja, ja. To på Bernie og en på Nelson. Den er grei. En liten musikalsk... Vi tar en liten trudelutt nå. Ja, okay. Greit. Alle detaljer er lagt på bordet. Det er fint. Vi skal høre Misty Coast og Strange Girl. Dette er NRK P13. Hva vil du helst være? Vil du ha det? Herregud, får du en søk problem til deg? Nei, fy faen. Det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på, ass. Må jeg velge den ene? Dilemmas! Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Ja, Bjørte. Ja, her kommer en mail fra Olav. Det er trilemma. Så følg meget godt med. Ville dere jobbet som fotballdommer, tingrettsdommer, eller dommer i Skal vi danse? Tingrettsdommer. Ja, jeg tenkte det kanskje, men tingrettsdommer, det er den første instansen. Det er den liksom. Dårligste dommeren, ja, sikkert. Sant? Det er den kjedeligste retten å være dommer i. Jo, men et sted må du jo begynne. Ja. Og utviklingsmuligheten er jo mye større innenfor rettsvesenet enn det er for eksempel innen fotballdommeri, for der er det, du kan kanskje bli FIFA-overdommer, men hvor moro er det igjen da? Ja, men det betyr at du kan begynne i første, andre divisjoner, så kan du få dømme i Premier League og Champions League. Er det divisjoner innen fotballdømming også?
Jo, det er i hvert fall så, sånn indelt i hvem som får lov å dømme høyt opp i systemet. Ja, men det blir jo, altså fotballdommer kan jo være en sånn der, ok, jeg valgte det, det blir jo en sånn, en bra sånn treningsgreie for meg, for det er jo løping, mye løping. Ja, ja, ja. Så sånn sett vil du rase ned i vekt sikkert, hvis man dømmer et par, tre kamper i uka. Ja, men så får du tillegg, i tillegg til at du må trene og løpe, så får du slengt dritt hele tiden. Ja, det er sant. Det... Du får ikke så mye dritt, altså skal vi danse dommerne, du får ikke så mye dritt tilbake. Nei, du får jo høre det for eksempel her, at vi tre sitter og sier sånn der, for et jævlig program med selvhøytydelig drittsekk som bare er glad i å vise seg fram, og det er bare... Ja, men det, ja, men det er ikke spesifikt dommerne. Det er deltakerne ofte. Ja. Vi tar mest deltakerne, ja. Men for eksempel Igor Vladivostok og sånne ting, ja. Han fyllekjøreren, ja. Han blir jo irritert at han får lov å jobbe, og han har fyllekjørt. Men ja, men han er jo steg i graden, var ikke han danser først, og så ble han dommer. Altså, du mener dommer er overdanser, skal vi danse? Dommer er overdanser, ja. Ja, profesjonell danser? Nei. Ja, men det er ikke ofte tidligere dansere som sitter som dommer. Jo, men det er jo alltid nåværende dansere som er på laget med kjendisene. Men han, Tore Pettersson, han homoen fra den homseduoen, er han danser også, eller han er bare sånn forståsapår, var det ikke det? Men det er en forståsapår som skal få lov å være med hver gang. Det var et påfunn de hadde i Skal vi danse for å friske konseptet. Hvem andre var det som var der da? Jeg vet at Thomas Seltzer har fått tilbud om å få lov å være med. Han hadde også veldig lyst til å være med, men fikk ikke lov av NRK. Og jeg hadde veldig lyst til å se han der. Veldig. Det er så dumt da. Ja, veldig. Det er en konkurrerende kanal, så det er ikke så vanskelig å forstå. Nei, men der, vet du om noen andre da? Nei, jeg vet ikke om noen andre. Fordi jeg hadde vært, synes det var kjempegøy å se på, jeg har egentlig isolert sett vært gøy å gi, jeg liker å ha litt sånn makt over folk. Ja, du gjør det sånn. Jeg gjør det, så det var gøy å si sånn, beklager Stig Henrik Hoff, dette var for dårlig, du får bare en toer fra meg. Å shit, en toer til Hofferen, det er krise da. Ja, så det, ja, det hadde, synes det hadde vært gøy å sitte der med bare de kunnskapene jeg har om dans, som ikke er så mye, nei. Og bare si, nei, dette var ikke noe kult. Så men bare, jeg er så svær, jeg er redd han skulle knekke nesen på meg. Han tar jo land, knut, og så mangler han finger. Du banker jo dritten ut av Stig Henrik Hoff hvis du vil det. At du tror jeg gjør det? På vilje, rein vilje. Hvis du lærer deg litt krav maga først, så tar du Hofferen i duell. Jeg er helt sikker på det, Bjørte. Du kan masse krav maga, du. Ja, en del, men ikke nok. Jeg vil jo, må bare si, jeg gjorde, altså jeg drev litt gjøn, eller jeg var stygg, som på en måte ikke tok dilemma ordentlig seriøst når du presenterte det. Ja, du kastet det ut, ja. Ja, men nå begynner jeg å angre, og kanskje egentlig tenke at jeg ville vært fotballdommer. Ja. Fordi hvis jeg da kan være fotballdommer, for eksempel i Premier League, så føler jeg at lønna, ja, den tror jeg er skikkelig god hvis du er høyt oppe som FIFA-dommer. Ja. Og så er det veldig mye god trening. Og jeg synes at den der, det hate som supporterne har mot dommeren, det er et skinnhat som på en måte er bakt inn i det å være fotballsupporter eller å være fotballspiller, men som egentlig ikke er reelt. Ja, men hvis du dømmer... Det er jo helt avhengig av å ha dommeren. Ja, men du tar hverandre hånda etterpå. Ja, du gjør det. Og så ser man også det, mot laget han dømmer mot. Ja. Vil jo alltid være på lag med dommeren. Bare sånn, ja, må høre hva dommeren sier da! Ja. Kom her, hold på øynene! Ja, det var bra dømt. Var bra dømt. Men hvis du gjør en tabbe der, så blir det, overskrifter i alle engelske aviser for en idiot du er. Ja, men det er du hvis du er keeper også. Da er det enda verre, for da hadde du egentlig ikke noe ansvar for å være upartisk. Du får aldri noe bråk i engelske aviser hvis du er dommer i Skal vi danse. I hvert fall ikke i Norge. Det slipper du. Og så er det litt sånn, sikkert gøy med den festen etterpå. Det er litt sånn koselig gjeng og sånn. Ja. Altså når man blir kjent med det da. Jeg synes ikke det virker noe koselig sånn i utgangspunktet med Café de Mot og sånn. Men det er sikkert hyggelig når du blir kjent med det. Og så kommer du inn i bobla, og så er det sikkert ikke så dårlig betalt til å være dommer i Skal vi danse. Jeg tror jeg heller vi litt på Skal vi danse, Sten, for at jeg er ferdig med å bli overbevist av deg. Ja, det er hyggelig. Jeg er i hvert fall på fotballdommer, tingrettsdommer og Skal vi danse-dommer på siste. Ja, der er jeg nok det er motsatt rekkefølge. Stikk motsatt? Ja, stikk motsatt. Tingrettsdommer på siste? Nei, i midten. Ja, nettopp. Ja, som du, altså motsatt av deg. Stemmer det, men jeg kan ikke alltid huske hva jeg selv har sagt. Kan ikke huske det, Tore. Skulle vi gå videre nå? Nei, hva velger du da? Jeg går for Skal vi danse dommer. Ja, du gjør det. Ja, du må reaksjere sånn som vi gjorde. Ja, det er kult å bare bekrefte det på slutten sånn at vi vet det. Ja, Skal vi danse dommer, tingrettsdommer og fotballdommer. Ja. Da tar jeg et annet dilemma her, og det er sendt inn av Fredrik Wallmann. Hei, Wallmann. Fra salongen her. Ja, jeg går ut fra at det er en av arvingene til salongen. Ja. Jeg har vært på Wallmann-salongen. Ikke som gjest, men jeg har vært på et arrangement der. Det er som å være i en annen, altså en parallell verden, en show Las Vegas-aktig verden, men med litt lavt budsjett. Det er jo en klisjé kanskje å si det, men følte du at du mistet troen på menneskeheten da du var på Wallmann-salongen? Det var ikke så ille, for det var, jeg må si, jeg er veldig imponert av de som jobber på scenen i Wallmann-salongen, altså jeg synes de ofte gjør en veldig god innsats, og de er jo ofte sånn studenter fra Bordar Danseinstitutt, altså folk som vil opp og frem, nei, jo da, men de, ja, eller akkurat kommet ut, altså de er sånn de gjør det til de får en sånn skikkelig fin oppsetning på Edderkoppen eller et eller annet sånt, ja. Men altså, det er jo de jobber jo hardt, og det er litt koselig også, det som er litt
altså ulempen med hele konseptet er at det kommer veldig mye harry folk til valgmannssalonger. Ja, okay, fordi jeg, den eneste befatningen jeg har med valgmannssalonger var at min tidligere eiendomsmegler som solgte bolig for meg, han hadde vært der på et slags julebord sammen med firmaet sitt, og da fortalte han at glansnummeret på denne revyscenen var da at det var en av skuespillerne som har kledd seg som en svart person, og tatt skokrem i ansiktet, og gikk på ski over Grønland, og da var det ordspillet at det var Grønland, bydelen i Oslo, og ikke verdens største øy. Og dette her er ikke for 40 år siden, dette er kanskje for 4,5 år siden. Ja, og jeg synes at hvis det er noe av det beste de har der, så det virker det ikke som det er noe for meg i hvert fall. Nei, tror du de bruker skokrem for å smøre seg med skokrem for å være en svart person? Jeg tror nemlig ikke de gjør det. Jeg tror, kiwi skokrem, det tror jeg er veldig vanskelig å få av for det første. Jeg tror de bruker sminke, altså sminke. Ja, men det var jo du som sa det ikke var profesjonell der, at det var folk fra Bordar og sånne ting. Kanskje det er folk fra sminkeskolen som ikke har lært seg å lage svarte folk enda. Plutselig tar du ikke på deg kiwi svart skokere, men sånn minkfett, vet du. Og det er bare, er du like langt? Bare jævlig blank. Men tror du det er sånn på sminkeskolen at man plutselig er sånn, nå skal vi ha 3 uker hvor vi bare tar for oss forskjellige raser. I dag skal vi ha jøde, og jøder kan være litt forskjellige. Nei, jeg tror ikke det. Nei, ikke. Men hva var dilemmaet til Valmann? Jo, for søren, det har ikke så langt å komme til nå. Han hadde et veldig godt dilemma, tror jeg i hvert fall, det vet man ikke før man har begynt å drøfte det. Bære i sovepose, eller sove i bærepose? Kjempegøy! Bære i sovepose, eller sove i bærepose? Bære i sovepose er jo ikke så dumt, for de moderne soveposene er jo mega lette og sånn. Også, er de gamle soveposene veldig tunge? Ja, i hvert fall i forhold til de nye, ja. Ok, jeg husker ikke den tiden. Jeg visste ikke at du var en slags soveposeekspert. Har du noen tid du sovet ute i sovepose? Ja, nei, sovet i telt, men ikke helt ute. Telt er greit, ja. En skikkelig tung sovepose. Utrolig, altså dette er lenge siden, og da var det veldig tung sovepose. I min barndom, da var det tung sovepose, ja. Har du kjøpt ny sovepose i voksen alder? Ikke så jeg kan huske. Men hvordan vet du at de har blitt så lette? Jeg har sett min kone har sovepose, hun er sånn. Hvorfor har du kone sovepose, hun ikke du? Hun er sånn friluftsmenneske som har vært på fjellet. Men det skulle skulle bare si. Da har du grunnlag for dine poser. Et spørsmål til om gammeldags sovepose. Hva var det de lagde soveposene av gammeldags som gjorde det sin mer tung? De gammeldags sovepose. Spon og kattepiss. Spon og lærrett. Men at det å da fylle opp en sovepose og bære den over skuldra, det høres ikke så dumt ut. Og kan det være lurt hvis du for eksempel har mye produkter, kjøper mye meieriprodukter, altså melk, ting som skal holde seg litt kjølig, så vil det jo isolere, ikke sant? Så vil det holde seg kaldt lenger. Det er så bra det! Mens da, hva er den andre siden? Sov i bærepose. Det er jo bare tull. Altså blir det så klam. Det blir, altså hvis du klarer da, i det hele tatt, å komme ned i en bærepose, det gjør i hvert fall ikke jeg. Nei. Men hvis man da syr sammen en slags sovepose av bæreposer, så blir du altså så klam og kald. Ja. Men jeg leste i Børge Ausland sin bok Vinter uten nåde om tips og triks til hva man burde gjøre når man skal gå over Nordpolen. Og det var blant annet å sove i en søpplesekk inni soveposen, fordi kondensen fryser til is før den har kommet gjennom hele soveposen, og vil da legge seg som et tjukt, det blir vått da, enten vått eller is eller soveposen, og da får du tung gammel nok sovepose igjen. Så han ligger i en søppelsekk inni soveposen. Han ligger i en søppelsekk. Og blir gjennomvått av svettet. Ja, han må jo lufte da på en eller annen måte. Så han har vel på en måte en slags åpning da opp mot hodet, eller hvordan han gjør det. Det er veldig skummelt å snurpe igjen den søppelsekken, for da tror jeg du vil dø av oksygenmangel rimelig kjapt. Det virker som Børge er bevandret nok til å ikke klare å kvele seg selv med en plastpose på Nordpolen. Men altså, hva slags nedslagsfelt har den boken tips og triks du trenger for å gå over Nordpolen? Det er ikke så mange som trenger den boka. Jeg tror kanskje jeg presenterte den, jeg tror ikke forlaget ville bifalt min presentasjon av den boka. Det handler vel kanskje mer om en skildring av hvordan det har vært å gå til Nordpolen, og så litt fakta, fun facts opplysninger innimellom. Ja. Så hvis det var tips og triksbok, så ville i så fall det der mer falle under triks enn at det var tips. Jeg vil kanskje sagt tips, ikke så mye triks, hvis vi skal snakke om vår gamle definisjon av tekst. Hva sier Børge Ausland om Ullinnerstad? Synes han det er viktig, eller? Jeg tror han synes det er viktig. Jeg kan ikke huske at han sier det eksplisitt. Bomull er kjempebra å ha innerst. Ja, nei, han snakker aldri om bomull. Han nevner ikke bomull. Vet du hva? Jeg går for å bære i en sovepose. Ja, samme her. Jeg synes også det er noe trist over bærepose. Det er noe sørgelig og sånn hobo, som heter... Ja, altså uteliggeraktig, ja. Lassaron, som heter... Du kan bærepose for eksempel fra litt sånn flotte butikker, altså Louis Vuitton. Bjørklund, holdt jeg på å si. Ja. Bjørklund, Louis Vuitton, Hermes. Jeg tenker det var ikke Bjørklund. Men her har du et det.
Ja. Kan du få deg en Rolex på Bjørklund? Kan du, kan du få deg en Rolex på Bjørklund? Kanskje du kan få deg en Rolex på Bjørklund. Du kan få deg noen billige gifteringer i hvert fall. Ja, ofte det jeg forbinder mest med Bjørklund er at når de skal ta bilder av varene sine og bruke de i annonsesammenheng på TV eller på print, så har de ofte veldig, veldig sterk lyssetting. Ja. Så det skinner veldig godt i annonsene. Ja, for at folk skal få det med seg, vet du. Det er det, og det gjør jeg. Du kan, Tore, noen ganger så sitter jeg her bare og måper, fordi du kan så mye om det aller meste. Ja, jeg er veldig imponerende. Litt om alt, ikke mye om noe, som er mitt slagord. Ja, for å bli mitt slagord over. Og litt om Bjørte. Mitt også, ja. Mitt også, ja. Skal vi ta litt musikk, eller er det så? Nei, skal vi det da? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror folk musikk liksom synes praten er ganske gøy også. Ja, vi har snakket i over 11 minutter nå, og det er ganske lenge, altså. Da tar vi MGMT, som tidligere ble kalt management, men som gikk tilbake igjen til å hete MGMT. Dette her er Time to Pretend. Radioresepsjon NRK P13. Det var gruppa Virkelig med sangen Ballettdanseren, og Virkelig er en gruppe basert i Bodø, eller med base i Bodø da, ja. Og består av de fire 17-åringene Tobias, Emil, eller Emil, Sondre og Erlend. Bandene slapp sin første låt, Cecilie, 5. oktober 2015, og både Kristine og Urørt-redaksjonen på NRK P3 la umiddelbart sin elsk på låten. Det virker som om alle ordene du sier etter du sier bandnavnet er navn på låter som de har gitt ut. Kristine, Urørt, La sin elsk. At alt det kunne vært låter de hadde laget. Det er gøy. Jeg synes det er en artig bandnavn, virkelig, og artig låt. Ballettedanseren. Ja, flott å bruke en gode, tradisjonelle norske ord, og ikke fise seg til med spa og cab og sånne ting, som jeg synes er ganske flaut. Ikke fise det til. Nå hørte ikke jeg på teksten på denne her. Gjorde du virkelig ikke? Nei, jeg gjorde virkelig ikke det. Jeg burde fulgt med. Men jeg følte liksom, når du sier ballettdanser, så fikk jeg assosiasjoner til Billy Elliot. Kanskje det er en sånn historie som det der, ja, det er sånn, som vil bli danser, men blir hunset av sin far, og som en tross all motstand, så klarer han til slutt å bli en stor danser. Er det meningen at man skal tenke at Billy Elliot er homoseksuell fordi han er så glad i feminine ting som for eksempel dansing, eller skal det liksom være helt legningsuavhengig i denne filmen? Nei, men er det ikke noe underliggende der at faren er redd for det? Ja, det tror jeg faren er redd. Er det en irsk historie dette? Jeg tror kanskje det er en irsk historie. Sånn at han faren er sånn arbeidskar og vant til å jobbe i kullgruveaktig, og så plutselig så skal guttungen begynne med ballettdanser. Det er en tøff vei, altså. Jeg har aldri klart å skjønne helt hvordan sånne great britiske forsteder er organisert sånn rent sånn, når de løper for eksempel Billy Elliot skal alltid bli banket opp sånn klassisk bankoppscener, så løper du nedover gata der, så løper du inn mellom husene, plutselig er det en gang mellom husene, men hvor fører du den gangen? Jeg tror det er sånn at husene sånn, du har forsiden og så er rett inngangsdøren, men så har de en bakgård, en bakdør som går ut i en bitteliten hage, og så er det kanskje en bod i den lille hagen der, kanskje det er til og med en utedass fra gammelt av, og så mellom de to bodene der, så går det en dør ut til en bakgate, og det er en bakgate som da på andre siden av den gaten er bakgården. Der er bakgården, for det ligger i motsatt vei. Ja, det ligger i motsatt vei. Så det er en slisse mellom bakgården, sånn der arbeiderklassestrøk. Ja, ja, sånn som Liverpool og Beatles og sånn, de kom fra sånn arbeiderklassestrøk. Jeg bare synes det virker som, jeg synes at ofte film... Du tenker at det er rekkehus, at det ikke går an å løpe gjennom rekkehuset. Ja, det er riktig det. Den bakgata. Ja, og da det kommer ingen vei egentlig, Billy Elliot, hvis han løper mellom husene. Nei, du argumenterer nå for at det er en liten slisse mellom bakgårdene, fordi de speiler jo hverandre. De speiler jo, men ikke mellom husene kan du løpe. Nei, mellom da rekkene. Mellom da rekkene, så er det en liten bakgata. Så er det også da små veier inn noen steder, små huller i rekkehusen. Men noen steder, for eksempel i Meaning of Life, på Monty Python-filmen, når de synger denne Every sperm is sacred, hvis dere husker den. Ja, sikkert godt. Et par av lytterne som også har sett den filmen, og da synger der sånn stort dansnummer på slutten der. Det er typisk sånn brittisk gate, arbeiderklassestrøk. Og der får jeg inntrykk at de ligger tett, det kommer ikke noe, du kan ikke løpe gjennom det. Det er helt gjennomtrengelig. Ja, for jeg føler litt at den lille slissen som du snakker om, er egentlig litt sånn det som ville vært i en indisk ghetto, hvor kloakken ville rent åpent. Ja. Og det kan jo hende at det også er rør under der, at det er derfor det er åpent, rett og slett, for det er enklere å grave opp. Ja, det kan, ja.
Ikke la meg avbryte den morsomme, interessante samtalen om hvordan vi tror arbeiderklassestrøk i Storbritannia er bygget og konstruert. Men nå har vi snakket så mye om at vi kan reise til Storbritannia på studietur og få hele reisen trukket fra på skatten, tror jeg i hvert fall. Ja, ja. Jeg kan fortelle at det er jeg som har laget stavmikseren i dag. Jeg har blandet sammen tre ingredienser hjemme før jeg dro hit til arbeid i dag. Er det derfor du ble forsinket i dag tidlig? Jeg var kanskje litt forsinket. Nei, det er ofte fordi sønnen min er litt sånn tverr når vi skal kle på han, og jeg blir svett, og jeg blir sint, og så det tar litt ekstra tid. Var du tverr da du var barn? Vanskelig å få kle på deg? Nei, ikke så tverr som han jeg har fått. Nei, jeg var veldig snill. Ja, han er veldig snill når han er snill, men han er veldig tverr når han er tverr. Ja, han er rendyrket sånn sett. Men i hvert fall så er det blandet sammen tre ingredienser, som alle tre ingredienser er hentet fra mitt kjøleskap, så det er lurt å oppbevare de kjølige alle tre. Men det er ikke røykaroma og sånn idiotiske varer, sånn, nei, det er ikke sånn. Det er tre ganske normale næringsmidler. To av de var ganske faste i fisken, men så jeg måtte bruke stavmikser på det. Det ja, og en serie av de er bare en helt våt utgave. Er det en kode på dette her på noe som helst vis? Eller kjøleskapet kanskje en kode? Ja, kjøleskapet mitt hjemme. Ja. Og da må man tenke på hva slags situasjon er det jeg er i. Jeg har barn hjemme, ikke sant, som liker visse ting. Ja, voksen hjemme også. Men ingen husdyr, for eksempel? Nei, så det er sannsynligvis ikke kattemat eller hundemat. Eller nymfeparakittkjøtt. Bryst av lymfeparakitt. Lymfeparakitt, heter det? Jeg tror det er nymfe. Lymfeparakitt, det er den sykdommen. Jeg vil jo bare si... Unnskyld, Bjørn. Sier du, Steiner, at hvis du ikke hadde hatt barn i din husstand, så er det noen av disse produktene som ikke ville vært i miksen? Et av de er litt sånn barneaktig produkt. Og, altså, alle tre ingrediensene er kjøpt med tanke på barna. Men jeg kan nyte alle tre ingrediensene selv. Altså. Ja, det er ikke fruktskimpanse, liksom. Er det fruktskimpanse? Det var det jeg egentlig skulle si, var at et bilde på hvor krevende en sånn oppgave kan være når du går i kjøleskapet ditt, er at du har humbug-produkter, som for eksempel da den flasken som du har valgt å ha selve produktet oppi, som er en av de største humbug-produktene jeg har hørt om, i hvert fall. Jeg har sett det i mitt eget kjøleskap opp til flere ganger. Ja. Jeg skjønner ikke hvorfor. Det er vitamin Well Reload. Det er sånn vitamindrikk som jeg tror kona mi drikker det fordi hun tror hun får seg masse bra vitaminer av det. Men, skulle tro at hun gjorde det også, men... Ja, det står det. Vitamin D, det er 0,8 ultragram, eller hva det er for noe? Ja, det er ultragram det går i. Vitamin E, nitazin, fullsyre, vitamin B12, men altså... Men heller man skal drikke en halv liter bare for å få i seg de der mikrogrammene? Det, ja, nei, jeg vet ikke. Ja, det er litt fjolte sånn sett. Det er sikkert fordi det smaker ordentlig også. Hvis man skal starte et sånt firma som selger vitamin Well Reload, hvor kjøper du da en bøtt med vitamin C liksom, og så hakker du det opp og har det oppi. Ja, sikkert sånn det begynte. Og så er det bare balla på seg. Ja. Husker du da fatteren skulle selge brønnvann fra den hytta på fjellet? Ja, men han startet vel aldri på det, gjorde han? Heldigvis. Ja, nei, Erik Sagens brønnvann. Og så var det håndpumpe, og det var litt slitsomt, tror jeg, rent kommersielt. Ja, så var det vel egentlig ikke så rent det vannet. Det var mye sånn smågrus i det når man først så opp i bøtta. Ja, men det kunne vært noe av skjermen også. Skal jeg fortelle noe morsomt jeg har begynt med det siste? Ja. Sånn... Ikke gullgraving nå igjen. Nei, det er nesten morsommere enn det. Det var for noe som alle som hører på kan begynne med hvis de har lyst. Og det er at... Nei. Fordi at en gang jeg føler at jeg holder på å brygge på noen sykdom eller et eller annet sånt, så pleier jeg alltid å ta 1 gram C-vitaminer. Hvordan vet du at det er 1 gram? Det står på pakken. Ok. Ja. For det er piller dette går. Ja, men greien er at... Det er mye C-vitaminer, ikke det? Ja, det er mye. Det er mye. Det er nesten litt for mye. Tror du innerst inne at det hjelper? Det kan gå innerst inne. Ja, nå snakker jeg innerst inne, ikke etter sluttet. Jeg tror det hjelper litt. Når vi hører Bjørte fortelle hva han... Greiene, det som jeg har begynt med, er at det som brusetabletter som du skal hive opp i et glass med vann... Må du hive eller legge det opp? Jeg kan bare legge det opp. Du kan sigar, og så legge tabletten opp i vannet, og så fylle vann opp i etterpå. Ja. Men det som jeg har begynt å gjøre, da, som er ganske gøy, jeg driter i det, jeg bare tar den tabletten rett inn i munnen, og så bruser den inni kjeften. Det er kjempegøy. Veldig gøy. Og så tilfører jeg litt spytt, ekstra spytt. Du gjør det. Sånn at det bruser enda mer. Anbefales. Har du, nå, hvis man er litt sånn avansert inne i sekslivet sitt og sånn, kan man putte den i rumpa, så tror du, og så bruser det litt. Ja, men hvis det er litt sekreter der, som kan gjøre at det... Men du kan jo, hvis du spytter opp i rumpa. Veter den fort, og så stapper den opp. Veldig gjerne. Veldig gjerne. Nei, men jeg tror det må ha noe å bruse på, for at hvis du stapper den inn i en tørr rumpe,
så tror jeg ikke det skjer så mye. Hvis du, la oss si du tar stapper den opp i rumpa, og så stapper du en flaske Farris opp i rumpa, og så står du på hendene etterpå. Shit, så tror du kan, nei, da tror du kan skyte flasker rett i taket. Det du skal gjøre er å ta, ta Cola Light, og så masse Mentos, putte det oppi, og så stapper flasken opp i rumpa, og da kan du få den hyggelige overraskelsen. Ja, hele brustabletten der. Ja, men shit, hvis du da skrur flasken godt inn i rumpa, så tror du kan få Mentosen til å skyte langt opp i tynntarmen. Et spørsmål til deg, Hvorfor gjør ikke Prebz og Dennis det? Hvorfor gjør ikke Prebz og Dennis det? Spørsmål til deg, Bjørte. Tror du at gjengene på brusflaska faktisk vil virke i anus? Hvorfor skulle de ikke det? Nei, nei, godt svar. Jeg spurte egentlig Bjørte. Mitt gamle anus, så tror jeg det er gjenger der som de fint kan. De eldste anusene har gjenger. Og jeg, bare til info, jeg vet at Prebz og Dennis har lagt ned, men det er vel noe de burde ha gjort. Men når de hører dette her, så angrer de. Ja, kanskje det er veldig tilbake. Prebz, det er Dennis. Hva må starte opp igjen? Jeg har hørt noe morsomt på radioresepsjonen. Hva må stappe en Cola Light-flaske med masse Mentos opp og skru den inn i rumpa? En liten korreks. Jeg tror ikke Dennis trenger å si Prebz når han ringer til Prebz. Prebz er Dennis. Bare småting, det er småplukk også. Men sketsjen fungerte veldig greit. Ja, kjempefint. Kjempefint. Skal vi ta en runde til med dilemmas, eller skal vi droppe det? Nei, vi tar, nå har vi dura på så lenge. Ja, vi har dura på så lenge. Tusen takk for alle dilemmas som har blitt sendt inn til oss i dag. Snart stavmikser. Snart stavmikser. Radioresepsjon NRK P13. Hjertelig velkommen til ukens stavmikser her i radioresepsjonen. Jeg sitter her med en flaske Vitamin Well Reload, og det inneholder ikke noe særlig av det den lover på etiketten her. Eller det vet jeg ikke. Jeg vet ikke hva slags vitaminer og sånn min mix inneholder. Men det... Har du ikke den ringeste idé? Nei, det har jeg ikke. Du tenker jo, hvis det for eksempel hadde vært gullrot, så hadde du visst at det var A-vitamin, hvis det var A-vitamin og gullrot. Jeg har ikke så god oversikt over sånne ting. Ikke heller, egentlig. Nei. Ikke heller. Nei. Kan ikke dere gå ut da? Ja, det kan vi fint gjøre. Skal jeg prøve å huske hva det er oppe her? Ja? Skal jeg prøve å løpe rundt hele bygningen? Hele bygningen? Altså, gå ut, og så hele... Ok. Ikke stå, ikke stå. Tore klarte ikke helt å forklare det. Nei, ikke stå. Gjennom korridoren også, neste korridor også. Du kan ikke stå der. Nei, kan ikke. Gå vekk fra ruta der også. Dagens mix inneholder Cervelat, Prim og 7-Up Free. Cervelat, Prim og 7-Up Free. Cervelat, Prim, 7-Up Free. Cervelat, Prim, 7-Up Free. Inn. Ja. Ja, det tok ikke lang tid å nevne ingrediensene. Det betyr at det er korte navn på ingrediensene. Jeg lagde en liten rap av det, faktisk. Vi gjør det sånn. Den er dødt, du. Diddle-di-du, for det var dødt, du. Diddle-di-du, off. Men det var ikke bedre enn kamelen. Nei, ikke bedre enn kamelen. Nei, dette er, jeg tror ikke det var godt. Og så ekle klumper. Ja, ekle klumper. Ja, jeg beklager, dette er ikke noe, dette er ikke nødvendigvis noe sånn kjempegodt, men den har skilt seg litt, og det lukter litt sterkt i rommet her nå, faktisk. Og det er egentlig overraskende at det lukter såpass mye. Åh, det var ikke så dumt, Sengar. Jeg skjønner hvorfor det lukter. Men det er noen klumper oppi her som jeg lurer veldig på hva jeg er for noe, så jeg skulle gjerne hatt en skje, altså. Ja, det, fader Ulan, det beklager jeg. Det var ikke noe flere skjer i den skuffen. Jeg ser at du forrige uke valgte å komme med noen gaffler, men jeg tenkte at det... Jeg vet en ting. Ja. Vi ser. Jeg lagde, altså, her er stavelsene i ordene, i den rappen jeg lagde. Jeg vil ha stavelse på hver ingrediens. Jeg knyser stavelsen i rappen din. Ok. Det er tre stavelser. Bare en stavelse på denne? Ja. Og du. Ja. Du, altså fem stavelser. Du. 1, 2, 3, 4, det er bare fire stavelser da. Og dette er bare ordene, ikke noe hjelpeord? Ikke noe, nei. Det er fem stavelser i det siste ingrediensen. Ja, det, altså, det er det, dens produktets fulle navn. Men greiene er her at det var to ingredienser som du måtte bruke stavmikser på, ikke sant? Og så var det ett flytende. Korrekt, Mondo. Jeg er sikker på. Kanskje den ene ingrediensen av den som jeg sa at jeg måtte bruke stavmikser på hadde blandet seg etter hvert, men da hadde mye... Dette er sånn type som du sitter og drikker, og så kommer du til å ha den smaken i munnen resten av etter hverdagen. Det beklager jeg. Men det er ikke noe kjempeekkelt, det er bare litt sånn der rar... Den ene ingrediensen er litt sånn... Det er et veldig blandingsprodukt fra før. Det ser forferdelig ut. Sånn er det, altså ting blander seg i magen, og så kommer det opp igjen, og da er det noe vilde å se ut som spy. Hvis det hadde vært... bittesmå mennesker som var en femtedel av vår størrelse, og de hadde kastet opp i en bøtte, så hadde det sett sånn her ut. Æsj, æsj, æsj.
Gjør det mer til det er gøy å få lytterne å høre på. Men sa du, Sten, at det var to, var det to ting som var blandingsprodukter? Eller to som var liksom... Alt er blandingsprodukter. Ja, alt er blandingsprodukter. Men den ene er sånn der, å ja, det er i hvert fall blandingsprodukt. Det er sånn man vet, liksom. Men jeg orker ikke å smake på mer av de klumpene. Det går ikke, fordi de kommer med uansett. Jeg har tre. Shit, du er så god. Ja, jeg er veldig, veldig god. Jeg tror jeg har to rette i dag, jeg. Og en badet, eller? Ja. Jeg må ta tyggegummi i kjeften, jeg, for at det er dette. Eller munnen, som vi også kan si her på Norsk Rikskringkasting. I fjeset. Jeg ble så, det var forferdelig smak. Og det ble forferdelig etter hvert. Ja, grusomt. Kan jeg bomme en av de tyggesene? Det var den siste. Nei, men det er ikke ditt ansvar det å skaffe meg. Jeg har tyggegummi, jeg kan ta med i morgen. Kanskje jeg har tyggesene? Nei, faen. Jeg har tyggesene det. Ja, så bra. Ikke at jeg trenger det, da. Jeg har ikke smakt på det i faenskapet. Dette har jeg klart å avgi med. Jeg har ikke noe trua på meg selv her i dag. Vi begynner med deg, Tore. Ikke noe trua på deg selv. Nå begynner jeg med meg. Pølse. Vinepølse eller grillpølse. Det spiller ingen rolle. Jeg sier pølse. Pølse er sagt. Bjørte, da smelter det for deg. Pølse. Pølse. Å, spennende. Og så smelter det for deg, Tore. Melk. Melk. Så smelter det for meg. Ja. Melk. Er det kødd, eller? Nei, det står her. Litt, og nå blir det spennende, da, håper jeg. Hva smelter det for deg da, Tore? Jus. Hva slags jus? Appelsin har jeg skrevet, da. Jeg tenkte jeg prøvde å generalisere, selvfølgelig. Jus, og hva smelter det for deg, Bjørte? Fiskepudding eller fiskebolle? Fiske. Altså, du har to harlinger, pudding. Du er. For du har, nå har jeg bare en harling, jeg. Det gjorde jeg, der gjorde jeg feil. Ja, men ok, her, ingen har noen rette. Ingen har, så det handler om... Er det ingen som har noe rette? Ingen har noen rette. Nei, noen har ingen rette. Ikke alle har rett, men noen ingen har rett. Ingen av dere, eller noen av dere, har noen riktige. Nei, men det er noen pølsegreier oppi her. Ja, det er riktig. Ja, for det er, men den kan vi stryke på en måte, for den har dere begge. Ja. Det pølseaktige det som er oppi der er servelat. Jeg tror falukår var det jeg trodde. Det var veldig falukår. Og så har du den, kanskje det som gir den melkeassosiasjonen, er barnepålegget Prim. Ah, jeg elsker jo egentlig Prim. Ja. Så da kan vi stryke melk da der. Da stryker vi melk. Og den siste ingrediensen, og her, basert på hva dere har svart, så har jeg lyst til å kåre en vinner. Den siste ingrediensen er 7-Up Free. Du-du-du-du. 7-Up Free. Ja, det har jeg aldri hørt. Du-du-du-du. Du-du-du-du. Ikke sant? Ja, det er greit. Så du sier, ser du at det er jus? Det er ikke jus, det er 7-Up Free. Ja, men hva er det det ligner på? Det ligner på apelsinjus, fordi apelsin og 7-Up... Stemme! Ja, men det er fordi... Røkte! Vi elsker en... Min! Vi elsker en god vinner. Ja, det er en god vinner. Og siden det, altså 7-Up er vel et slags sitronbrus-aktig... Selv om det ikke er sitronbrus, men... Stemmer, sitrus i hvert fall. Ja, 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 nå skjønner jeg. Og apelsin er også sitrus, derfor sånn. Jeg, Tore, sier det, Dagbjørte. Nå skjønner jeg. Ja, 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 jeg er med. Skjønner jeg. Kvartelære! Nå ble vi hatet. Min. Hvis vi knipset Bjørte på nesa for andre gang i dag. Ikke så da neste stikk, kanskje? Jeg kan ta neste stikk. Okay. Jeg kan få glede seg til knipsingen. Kanskje stikk av før neste stikk? Nei, jeg låser døra. Okay. Du har selvfølgelig muligheten å låse den opp, men da stenger jeg for... Nei, det står jeg foran meg. Det er sånne ting vi kan prate om under låtene. Hvorfor det? Nei, det vet jeg ikke. Nei, okay. Spill musikk da. Ja, vi tar spiller en låt til Tore. NRK P13. Oppdag din nye favorittkanal. Fie og glu. Hvorfor ikke? Ja, Hvorfor ikke? Fie, artisten, glu er sangen. Ja. Ikke glu som i li, men glu. Altså bare glu. Ja. Vi er ferdige, vi ass. Nå er vi ferdige. Nå skal vi spise lunsj og kose oss og være litt stille. Og det som er deilig med å spise lunsj klokka 13.00 her i NRK er at de fleste har gjort unna. Altså lunsjrøsje er over for lenge siden. Vi får sitte i fred, stort sett. Hvis ikke da kommer en eller annen fyr som hei, jeg jobber i en avdeling. Jeg bare lurt på om jeg kunne lage en liten enkete av dere. At jeg kan spørre om hvem som skal være statsminister i Norge. Hvem dere synes at dere, hva dere ville gjort hvis dere skulle vært statsminister i Norge. Så bare, nei, ja, ok, jeg kan stille opp. Så, men stort sett så får vi sitte i fred. Ja, ja. Heldigvis. Vi skal ikke kjøpe flakslott i dag. Nei. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? 500 000 kroner og helt opp til 1 000 000 på noen flakslott? Skal jeg fortelle dere hemmeligheten om flakslott? Ja. Det er noe forbannet lureri. Det koster 25 kroner for et flakslott. Ja, men det er jo noen som vinner. Det er en konspirasjon. Det koster 25 kroner for et flakslott. Du får et flakslott kanskje av en mor, altså mora di. Ja. Og så skraper du det. Åh, jeg vant 25 kroner. Så går du i kiosken, hvis du gidder da, og så tar du, jeg skal ha et nytt flakslott. Og så jeg tar et par til, ja.
og da har du blitt lurt allerede, og så taper du på alle, og så er det så videre 25 kroner til, så du kjøper en side, og skal få to valg ekstra, og så har du brukt pluss 400 kroner. Ja, så har du blitt spilligere, liksom. Jeg synes ikke du kom med noen banebrytende informasjon der. Jeg synes det er 25 kroner drit. Jeg gidder ikke det med. Ja, men mann til Rosmarie vant jo 500 000, så det er jo for åpenbart mulig. Hun som driver kaffebaren her oppe, som heter Rosmarie. Men hadde ikke vi en konspirasjon, eller du, Sten, en konspirasjon om at det vinnerloddet var det innerste loddet på rullen? Vi drev og kjøpte lodd i det på rullen. Jeg har fortalt av en fyr som jobber med flakslodd at... Flakskonsern? Selveste Mr. Flaks. At de vinnerloddene ligger innerst på rullen, og den byttes ut hver måned, så de kaster rullen, og så kommer det en ny rull, og så ligger de vinnerloddene innerst på rullen. Tror du du har glemt noe, Mørte? Nei, nei, jeg håpet det, jo. Ja, jeg vet ikke, for det forrige gang, egentlig skylder vi deg et knips. Jeg bare lukker noe. Au! Jeg knipset fra alle ender i dag, altså. Fra snipset du bra, det gir bedre effekt. Men hvis søren høres som du tok en tjukk, og så kastet han ut på gymsalgulvet. Ja, da tenker du på madrassen, ikke på personen. Ja, korrekt. Vi runder av med Alanis Morissette og Ironic, og ønsker deg en fantastisk dag videre. Hør på Selskapssjuk med Mari etter oss, og så er vi tilbake med direkte sendinger igjen på mandag. Last ned podcasten i mellomtiden og besøk oss på Facebook. Nå skal jeg si det så jeg mener det. Ha en ordentlig fin dag. Nei, ser på fjeset at du ikke mener det. Jeg skal prøve å si det. Ja. Ha en kjempefin dag. Skal jeg si det da? Ha en kjempefin dag. Radioresepsjon. NRK P13.